Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Basketball, er det noe jeg har blitt interessert i helt plutselig? Ja, det er jo det, men ikke i så stor form at jeg ville blitt med i et blitt med et basketballag, det vil jeg ikke. Men jeg må si at jeg har fått interesse for det. Når det kommer til fotball, så føler jeg at det har jeg fått litt mer. Ikke veldig, men litt mer interesse for det med tiden. Men jeg har mer interesse for basketball. Når det kommer til fotball, så jeg kan dra på en fotballkamp. Det kan jeg. Men jeg vil ikke være med et fotballag, ikke være på et fotballag. Når det kommer til basket, så jeg har tenkt å begynne å spille for meg selv. Det har jeg lyst til. Jeg vet ikke akkurat når det blir, for jeg må finne et sted i nærheten her, som det er sånn basketballnett. Og da hadde jeg tenkt å drible med ballen, og kaste opp i det basketballnettet. Og da, jeg kommer til å bytte på, ikke sant? Noen ganger kommer jeg til å drible lenger. Det er vel ikke mer, hvis det er en til som er med og spiller. Er det ikke det? Jeg kom plutselig på det. Eller det kan du ikke. Eller kan det kalles dribling hvis det ikke er det, hvis man spiller for seg selv? Ja, eller i hvert fall at jeg kommer til å spette med ballen, da, kan jeg si. Jeg spretter med ballen, og det kanskje da at jeg bytter på. At først gjør jeg det bare litt, og så kaster jeg opp i basketballen etter andre ganger, så da spretter jeg med ballen, lenger. Før jeg da kaster ballen opp i nettet. Så jeg synes dette er noe som jeg kunne tenke meg å begynne med. Det er det altså. Og da hadde jeg tenkt å, ja, etter hvert kanskje jeg begynner å da spille en time. Men at jeg da begynner, men jeg først skal, siden jeg da, en basketball, jeg har vært borte i en basketball før, men sånn å spille sånn for meg selv, sånn som jeg har tenkt å gjøre, det har jeg ikke gjort før. Og da hadde jeg tenkt å begynne da med en halvtime. Og så blir det en time etter hvert. Så det blir stas, det er da. Da får jeg da enda noe som jeg kan finne på. Da har jeg enda noe annet å finne på i tillegg til alt det andre jeg finner på. Og når jeg sier finne på, så tenker jeg ikke på damer, altså. For det, hvilken damer? Hallo? Nei. Åja, det er de der tantellene. Eller, ja, de er vel. Er dere hundkjønn? Svar meg da. Vil ikke svare meg da. Å nei, de er ikke fra Norge, da må jeg snakke engelsk, da. Hva er det jeg skal spørre om, da? What do you think about me? Nei, svarer ikke. Det synes jeg er ganske utakknemlig, altså. Jeg kjøpte mat i dag. Uff.
Og det takka. Neida. Yes, så det blir stas, altså. Det jeg har jo, ikke sant, jeg skriver jo dikt også, ikke sant, og det jo også en hobby. Men jeg tenker på sånn generelt, det jeg pleier å gjøre på fritida, ikke sant, at når jeg da begynner med dette, begynner å spille basketball, så blir det enda noe så det, som jeg kan drive med. Så det, yes, det blir bra. Takk til dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.